Halleluja. Jeg er veldig begeistret for det budskapet jeg skal dele i dag. Fordi det ble veldig bra for meg i hvert fall. Og forbereder meg. Og det jeg skal snakke om, det er det som står om at det omvendere og tro på evangeliet. Og det i dag er det 15. februar 2022. Og det står i Markus 1,15. Halleluja. Markus 1,15. Takk og lov. Der står det. Og han sa, tidens fylde er kommet, og Guds rike er nær. Omvend dere og tro på evangeliet. Og her er det, det her sier veldig mye. Og her er det to ting. Og det er omvend dere. Og så er det tro på evangeliet. Det er to ting. Så det holder ikke å bare omvende seg. Men jeg må også tro på evangeliet. Og evangeliet, det er Guds løsning i dag. Og det var nesten det samme de gjorde i ørkenen når Israel gikk ut av Egypt. Og de ble angrepet. De hadde jo vært syndet mot Gud. De var i opprør mot ham. De var lei av denne mannen, og de klaget. Og det ble, Guds vrede ble tent opp, og han sendte slanger imot, iblant de giftslanger som brøt ut iblant de. Men de også omvendte seg og trodde på evangeliet den gangen. Det var et evangelium de også fikk. Og det skal jeg lese. For det var ikke nok for de bare å omvende seg og slutte å klage og omvende seg og gi Gud ære. Det var ikke nok. De måtte sette sin lit til Guds løsning. Gud ga dem en løsning. Og det var at de måtte se på en kobberslange eller en kobberslange eller noe sånt som var heist opp på en stang. Når de så på slangene, så ble de helbredet. De var ikke nok å bare slutte å klage og så gi ære til Gud og begynne å be og offre i tempelet. Det var ikke nok. Og så begynne å be Gud om å helbrede dem. Nei, de ville ikke bli helbredet også. De måtte se til den løsningen som Gud hadde. Altså, de måtte omvende seg, det gjorde de. Men de måtte også tro på evangeliet. Evangeliet, fordi den gangen, det var den slangen som var heist opp på en stang som de så på. Det var evangeliet den gangen. Og når de så på den, så ble de helbredet. Og vi skal se på Johannes kapittel 3, vers 14-16. Halleluja. Der står det. På samme måten som Moses løftet slangen opp i ørkenen, slik skal også menneskesønnen bli løftet opp. For at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. For så har Gud elsket verden at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Å tro på Jesus her, det er altså mer enn å omvende seg til ham. Å tro på Jesus her, det er også å se til den løsningen som han har gitt oss. Gud gir oss en løsning. Til enhver tid så gir han oss en løsning. Og i dag er Jesus på korset vår løsning. Så det holder ikke å bare omvende seg. Men det holder heller ikke bare å tro på evangeliet. De to må koble sammen. Vi må omvende oss og tro på evangeliet. Da skal vi også bli helbredet fra vår synd og fra alt annet som har plaget oss. Halleluja. Og jeg vil lese denne saken med slangene. Fra 4. Mosebok,
kapittel 21, 4. Mosebok. Fjerde Mosebok, det er Numbers. Kapittel 21, vers 8-9. Halleluja. Altså fjerde Mosebok 21, var det? Ja. Fjerde Mosebok, kapittel 21, vers 8-9. Vi kan jo lese litt mer. Vi kan lese fra vers 4. Så brøt de opp fra fjellet Hor og la ut på veien til Rødehavet for å komme rundt landet Edom. Mens de var på veien ble folket utålmodige i sin sjel. Folket talte mot Gud og mot Moses og sa, hvorfor har dere ført oss opp fra Egypt for å dø i ørkenen? For her finnes det hverken brød eller vann, og vår sjel vemmes ved dette usle brødet. Det var jo mannen. Da sendte Herren giftslanger inn iblant folket, og de bet folket. Da døde mange av Israels folket. Derfor kom folket til Moses og sa, vi har syndet. Se her, de erkjenner sin synd, de erkjenner hvor de har gått feil. Vi har syndet, for vi har talt mot Herren og mot deg. Gå i forbønn til Herren om at han må ta slangene bort for oss. Se her, de begynner å be til Gud. De omvender seg fra sin synd. De slutter å klage. De skjønner at de har syndet. Det er derfor denne plagen rammer dem, giftslanger. De skjønner at de har syndet, og de erkjenner sin synd. De omvender seg, og så ber de til Gud om at han skal helbrede dem. Gå i forbønn til Herren om at han må ta slangene bort for oss. Så gikk Moses i forbønn for folket. Da sa Herren til Moses, lag deg en giftslange og sett den på en stang. Da skal det skje. Vær den som er bitt, og se på den, skal leve. Så lagde Moses en kobberslange og satte den på en stang. Da skjedde det. Hver gang en slange hadde bitt noen, og han festet blikket på kobberslangen, fikk han leve. Så her, Israel erkjente sin synd. De erkjente hvorfor de var plaget. Og så omvendte de seg. De sluttet å klage og være opprørt mot Moses og Gud. Og så gikk de i forbønn til Gud. Men det var ikke nok. De måtte se til Guds løsning. Gud kom med en løsning for dem. Og det var å heise en slange opp på et tre. Eller opp på en kobberslange opp på en stang. Og når de så på kobberslangen, da skulle hver den som så på kobberslangen bli helbredet. Eller han skulle få leve. Så det var det som skulle til. Det hjalp ikke hvis de bare ba til Gud og trodde Gud, å Gud, han er med å lege, han hjelper oss, han, kjære Gud, jeg ber deg om at du skal helbrede mine sykdommer og få vekk denne giften. Det hadde ikke hjulpet den gangen. Det som måtte til, det var at de måtte se på kobberslangen. Da fikk de leve. Så det var å omvende seg og tro på det evangelium som Gud ga til Israel den gangen. Det var evangelium, det var kobberslangen. Hvis du ser på kobberslangen, så skal du få leve. Og det var jo egentlig et bilde på Kristus. Det var et bilde på Kristus. Halleluja. Johannes 3, 14-16 igjen. Skal vi se. Lukas, Johannes. Johannes 3, 14-16. På samme måten som Moses løftet slangen opp i ørkenen, slik skal også menneskesønnen bli løftet opp. For at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. For så har Gud elsket verden at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men har evig liv. Halleluja, for Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Og vers 18, den som tror på ham, blir ikke dømt. Men den som ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har trodd på Guds enbårne sønns navn. Så her,
Her har Gud kommet med en løsning. Han kom med en løsning i ørkenen med Israel, og han har kommet med en løsning for oss i dag. Så for oss å bli helbredet, for oss å få tilgivelse, for oss å finne frihet for det som vi blir plaget av, så er det også for oss å omvende oss. Vi må omvende oss til Gud. Vi må omvende oss fra å vandre etter det som har vært årsaken til vår plage. Vi må omvende oss fra å vandre etter kjødet og synd til Gud. Til å vandre i ånd og sannhet. Men det er ikke nok. Altså, vi kan omvende oss til Gud. Vi kan kalle oss kristne. Og så begynner å gå på møter. Men, og så begynner vi å be til Gud om å helbrede oss. Å, kjære Gud, jeg ber deg om å helbrede mine smerter og mine sykdommer og mine plager. Men det hjelper ikke. Gud helbreder oss ikke på den måten, men han helbreder oss ved at vi tror på Jesus som ble hengt opp på et kors. Ved at vi ser til Jesus. Vi omvender oss til Gud, vi omvender oss til Jesus, men det er jo ved å se på korset. Hva han gjorde for oss der. Det er på den måten vi finner legedom. Og frihet. Og tilgivelse for synd. Så vi må se til korset. Vi må ha tro på han. Og hva han har gjort for oss. Så her er det mange kristne. De omvender seg. De kaller seg kristne. De er omvendt. De forfølger Jesus. Og så ber de til Gud om helbredelse. Og så ber de til Gud om frihet. Og så ber vi til Gud om det ene, og så ber vi til Gud om det andre. Men det er ikke den måten Gud har valgt at vi skal få disse tingene på. Men han har valgt at vi skal få vår frihet og vår løsning ved å se på korset. Og hvordan ser vi på korset? Jo, vi ser på hva Jesus gjorde for oss der. Hva var det Jesus gjorde for oss på korset? Altså, det var jo veldig enkelt, egentlig, det Israel ble kalt til å gjøre i ørken. Det var å se på slangen som var heist opp på en stang. Det var alt de skulle gjøre. Så skulle de bli helbredet. Det var ikke gjennom bønn, det var ikke gjennom håndspåleggelse, det var ikke det ene og det andre. De skulle bare se på slangen. Og det er på en måte det samme Gud har sagt til oss. Og det er jo bare mye dypere. Altså, slangen er en skygge eller et bilde av Jesus som ble heist opp på korset. Når vi ser på korset, så ser vi på hva Jesus har gjort for oss. Og vet du hva? På korset så blir han offret for vår synd. Sånn at vi kan få tilgivelse. Vi ser på korset. Jesus ble offret. Han tok vår synd på seg. Derfor kan jeg bli tilgitt, fordi jeg har omvendt meg til han. Jeg har omvendt meg fra å vandre etter synden og kjødet til Jesus. Og så ser jeg på korset hva Jesus har gjort for meg. Jo, der ble han offret for min synd, så jeg kan få tilgivelse. Og så, når jeg nå har omvendt meg til Jesus, til å følge han av hele mitt hjerte, og så kjenner jeg at i min kropp, jeg er plaget av mange ting. Det gamle mennesket er en plage. Og djevelen og syndens makt, det er en plage. Og så ser jeg på denne plagen, og så ønsker jeg å bli fri, og så begynner jeg å be til Gud. Herre Gud, fri meg, hjelp meg til å slutte å bli irritert, eller slutte med det, eller slutte med uvaner, eller slutte med det, be Gud, gi meg. Men Gud gir ikke legedom. Fordi den måten som han har valgt at vi skal få legedom på, etter at vi har omvendt oss til han, det var å se på korset. Og hva er det Jesus gjorde på korset? Jo, han hang der med denne menneskenaturen, med dette gamle mennesket, og han ble korsfestet. Det gamle mennesket ble korsfestet med han. Så den måten Gud vil at vi skal se på korset, det er å erkjenne hva Jesus har gjort for oss der.
Gud har ikke kalt oss nå til å be Gud om å hjelpe oss til å bli fri fra det gamle mennesket. Men han har kalt oss til å se på korset. Og det Jesus gjorde på korset, det var at han tok livet av det gamle mennesket. Han drepte, han korsfestet det gamle mennesket der. Så ved at han korsfestet det gamle mennesket, så har vi funnet frihet fra syndens makt. Fordi det gamle mennesket døde, og derfor døde vi fra syndens makt, og derfor har synden ingen makt over meg. Fordi jeg ser på korset, på hva Jesus gjorde for meg, og så begynner jeg å takke Gud for det. Jeg begynner å takke Gud for hva han har gjort for meg. Jeg ser på korset, hva var det han gjorde for meg der? Og så begynner jeg å takke Gud for det han har gjort for meg. Han har drept det gamle mennesket, sånn at synd, jeg døde fra syndens makt. Og djevelen har ingen makt over meg lenger, fordi Kristus døde og ødela djevelen på korset. Så vi må se på korset. Altså, vi må slutte med det der, og vi kommer til Jesus, og så omvender oss til ham, begynner å gå på møter, og så begynner vi å be Gud, å Gud, jeg ber deg om å helbrede meg, jeg ber deg om å hjelpe meg, jeg ber deg om at jeg må få bli fri fra det ene og andre uvanene, det kan være narkotika, det kan være røyk, det kan være, jeg vet ikke hva det kan være. Alt mulig, seksuelle uvaner, alt mulig. Men Gud, han svarer ikke. Fordi vi ikke ser til korset. Vi ser ikke på slangen. Vi ser ikke på Kristus som ble hengt opp. Vi anerkjenner ikke det fulle verdien av hva han har gjort for oss. Det er greit at vi har omvendt oss, og det må til. Men vi må se til korset, hva han har gjort for oss. Det er der vi skal finne vår legedom. Det er ganske enkelt. Det var ganske enkelt for Israel i ørken å finne legedom. Og det er like enkelt for oss å finne legedom. Det vi ved å tro har visshet om hva Jesus har gjort for oss. Full visshet. Ved tro og tålmodighet så skal vi arve løftene. Men det er med tro og tålmodighet i seg selv, det er ikke nok. Du bare begynner å bekjenne løftene. Er positiv, tenke positivt. Ja, Herre, ved dine sår har jeg fått legedom. Panisk, ved dine sår har jeg fått legedom. Og synden har ingen makt over meg. Og så har ikke vi omvendt oss av hele hjertet til å være tro mot Jesus. Det hjelper heller ikke. Vi må ha begge deler. Omvend dere, og så se til korset. Omvend dere, og så tro på evangeliet. Og korset, Jesus på korset, det er evangeliet. Det er evangeliet. Og vi omvender oss, og så tror vi på korset. Men å tro på korset alene, det er ikke nok. Vi må omvende oss til Jesus. Vi må omvende oss til å være tro mot verden, til å være tro mot kjødet, til å være tro mot syndens makt, til å være tro mot Kristus. Han forventer ikke at vi er perfekt, men han forventer at vi er tro mot ham, trofast mot ham, at vi vender vårt hjerte helt til ham. Når vi gjør det, så kan vi se til korset, og da vil ha korset ha makt i vårt liv, fordi nåden, den hersker gjennom rettferdighet. Når vi ser til korset, så får vi rettferdighet, fordi vi har omvendt oss til Kristus. Og gjennom vår omvendelse så får vi rettferdighet, og så får nåden makt i vårt liv. Nåden får makt i vårt liv, på den måten. Vi må forstå det, at vi må følge Guds løsning, og ikke lage til våre egne løsninger. Israel kunne ikke lage til sin egen løsning. Nei, jeg vil gjøre på min måte. Det var en hærfører som en gang gjorde det. Han kom til, jeg tror det var til Elisha, eller Elias, eller det var Elisha. Han kom fra et annet land, han hadde hørt at Israel var det en profet som kunne helbrede. Og han kom til han, med masse gaver og alt mulig, og så spurte om han kunne be for ham. Og da sa Elisha, gå og vask deg 7 ganger i den elven. Og da ble denne herføreren vred. For de hadde ikke bedre elver i sitt eget land,
Altså, hvorfor skal jeg... Han ble andre, han ville ikke gjøre det. Og så var det en av tjenerene hans som sa til ham, tenk, hvis han hadde bedt deg om å gjøre noe vanskelig, eller hvis han hadde kommet ut og lagt hendene på deg og strøk over deg på sånn og sånn måte, da ville du latt deg gjøre det, hvis han hadde bedt deg om noe vanskelig. Men fordi det var noe lett, så ville du ikke høre. Så hvorfor ikke prøve det? Så gjorde han, han gikk og prøvde. Dyppet seg 7 ganger i den og den elven, og så forsvant spedalskheten fra ham. Fordi han hadde omvendt seg på en måte. Han hadde vendt seg til Gud. Til Israels Gud. Men så kom Gud med en løsning. Og den ville ikke han høre på i første omgang. Men så kom noen og hjalp han til å... Hvorfor ikke gjøre det? Så skal du se om det fungerer. Og han gjorde det. Han bøyde seg. Han bøyde sitt hjerte til Guds løsning. Og da fant han legedom. Og sånn har Gud en løsning for oss i dag. Halleluja. Gud har en løsning for oss i dag. Til og med når Jesus var på jorden, så hadde Gud en løsning. Folk kom til ham og ville bli lekt. Og ville ha legedom. Og så talte jo Gud til Jesus om å ta en deig og smøre på øynene til ham. Det var Guds løsning. Og Jesus, han var alltid lydig mot Gud. Han hørte, han gjorde det Faderen viste ham. Faderen viste ham at han skulle smøre en deig på øynene til denne personen. Det var ikke bare å legge hendene på den gangen, men han skulle smøre en deig og legge på øynene. Og så begynte han å se. Men hvis han ikke hadde smurt den deigen, så hadde ikke han gjort etter Faderens, hva Faderen viste ham. Og da ville det sikkert ikke legedommen kommet. For Gud har en løsning. Men løsningen for oss i dag, det er evangeliet, det er korset, det er den endelige løsningen. Alt det andre, det peker fram mot den endelige løsningen, som er korset. Løsningen er ikke å be Gud om å hjelpe meg, om å hjelpe meg med syndens makt, hjelpe meg med min utålmodighet, hjelpe meg med mitt sinne. Løsningen er ikke i dag å be Gud om å hjelpe meg med seksuelle uvaner, hjelpe meg å bli fri fra narkotika, hjelpe meg med alkohol. Jeg ber deg Gud å hjelpe meg, griner og herjer på, og bønner og faster. Det er ikke Guds løsning. Det er ikke Guds løsning. Vi har funnet på vår egen vei. Vi har funnet på vår egen måte. Vi tror at vi skal få ved at vi trygler Gud. Nei, Guds løsning er korset. Guds løsning er hva Jesus gjorde for meg på korset. Jeg må se til ham. Hva gjorde han for meg? Jo, han tok mine sykdommer på seg. Hvis han har gjort det, da har jo jeg fått legedom. Hvis Jesus korsfestet det gamle mennesket, så har jo jeg fått frihet. Jeg har fått frihet fra syndens makt. For det gamle mennesket som var svak for syndens makt, det døde med Kristus. Så jeg har funnet frihet, jeg har fått frihet fra syndens makt, og han har gitt meg alle løftene. Alle løftene har fått sitt ja og amen i Kristus Jesus. Han har gitt meg alle løftene. Så det vi trenger å gjøre, det er å se til korset, så begynner å takke Gud for det han har gjort for oss. Det er Guds løsning for deg. Gjennom tro og tålmodighet, så skal vi arve løftene. Så vi må ikke lage til vår egen løsning, men se til Guds løsning. Vi må se til Guds løsning. Hva er Guds løsning for oss i dag? Og det beskrives i den verset i Markus 1,15. Omvend dere og tro på evangeliet. Omvend dere og tro på evangeliet. Det er Guds løsning i dag. Og det var egentlig Guds løsning før også. De måtte tro på evangeliet. Gud hadde jo mange løsninger for Israel opp gjennom tiden. Altså, de bygget et tabernakel, de hadde et presteskap, de hadde høyeste prest, og de hadde prester, og de hadde alle mulige slags innretninger i tempel og alt mulig. Det var Guds løsning for dem. Så de måtte følge. Og i dag må vi finne ut hva er Guds løsning for oss i dag. I dag. Det er en løsning til enhver tid. Og i dag er vi i en ny tid. Jesus har blitt det endelige offer og den endelige Guds løsning på alt som vi har vært plaget av. Halleluja! Så
Begge deler er viktig. Omvende seg og tro på evangeliet. Omvende seg og ha tillit. Ha tillit til hva Jesus gjorde for oss på korset. Se til korset. Ikke begynne å be Gud om å hjelpe deg og bli kvitt ting, men se til korset. Hva gjorde Jesus for meg der? Og så begynner å takke han, prise han for det. Det er Guds løsning for oss i dag. Halleluja. Praise the name of Jesus. Så, altså, å tro og ha tillit til hva Jesus gjorde for oss på korset, uten å følge, uten å vende seg til Gud, det hjelper jo heller ikke. Vi må vende oss til Gud. Elsker Gud av hele vårt hjerte. Da vil han ta imot oss. Når vi tror på han, så vil han ta imot oss. Når vi omvender oss til Jesus, så vil han ta imot oss. Hvor det står, ta imot oss, og han skal ta imot oss. Er det Johannes 1? 12. Johannes 1:12. Skal vi se hva det står. Halleluja. Men så mange som tok imot ham, dem ga han rett til å bli Guds barn. Dem som tror på hans navn. Det er jo så mange som tok imot ham. Det er jo, egentlig er det jo så mange som tar imot kjærlighet til Jesus. Altså som omvender seg til ham, til å være tro mot ham. De velger å være tro mot Jesus av hele sitt hjerte. Da vil Gud ta imot oss inn i sitt rike. Og da er det for oss og se til korset. Der er vår løsning. Der er vår løsning. Slangen i ørkenen, det var løsningen for Israel. De så til slangen som var hengt opp på en stokk, eller på en stang. Og det er løsning for oss. Evangeliet er løsning for oss i dag. Halleluja. Og det var en annen situasjon i Bibelen også. Filisterne, jeg skal ikke lese hele den, men filisterne hadde stjålet Guds ark. Og så hadde de satt den inn i sitt avgudstempel. Og så begynte det å komme byller, kreft og rotter over hele filisternes land, over alle folkene, både over rike og fattige. Og de erkjente dette som skjer med oss, det er på grunn av at vi har stjålet Guds ark. Og så gikk de til noen vismenn og lurte på, hva skal vi gjøre? For de skjønte at de måtte sende arken tilbake til Israel. Og så kom gjennom disse vismennene, så fikk de en løsning. De skulle sende arken tilbake. Men de måtte lage bilder av disse byllene og bilder av figurer av disse rottene av gull og sende med tilbake. Det var Guds løsning. Hvis de gjorde dette her, sendte det tilbake til Israel, så skulle Gud helbrede dem. Og disse vismennene sa at de må ikke forherde sitt hjerte, sånn som i Egypt. I Egypt så forherdet jo faraoen sitt hjerte. Han ville ikke høre på Guds løsning. Han forherdet sitt hjerte. Sto imot. Han ville ikke slippe Israel. Så disse vismennene sa, vi må ikke forherde deres hjerte, som faraoen gjorde i Egypt. Og sånn må ikke vi forherde vårt hjerte heller. Men vi må bøye vårt hjerte, finne ut hva som er Guds løsning for oss i dag. Og så følge den veien. Da skal vi finne legedom. Da skal vi finne frihet. Da skal vi finne alt det som Gud gir oss en løfte om. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen.